Jeg er kjempeglad for å få muligheten til å være her i dag og snakke om mitt hjertebarn, som er daglig fysioaktivitet, med politikere, som i motsetning til meg har makt og myndighet til å gjennomføre det, det jeg tror er helt nødvendig, nemlig en større reform i forhold til fysioaktivitet og folkehelse. Jeg tenker at vi i Norge skal bli første nasjon som innfører daglig fysioaktivitet for alle barn fra første klasse og ut videregående. Norge har vist seg som en foregangsland både i forhold til alkohol, i forhold til tobakk, i forhold til reklameforbud. Da har vi vært blant de aller beste i klassen, og nå er tiden inne for å bli best i klassen når det gjelder daglig fysioaktivitet. Men først, er det sånn at nordmenn er et folk med stål i bein og armer og et fysisk aktivt folk, eller er vi ganske slappe? Er vi en nasjon med slappfisker, eller er vi en nasjon som er fysisk aktive? Hva tenker du om det? Frem til for noen få år siden så visste vi ikke det her. Det var kun når vi fikk disse to store nasjonale kartleggingsprosjekter som heter PANCS og K9, der vi objektivt med aksjometer fikk kartlegge hvor aktive nordmenn var. Og her er landsrepresentative data. Og da vi ser at når det gjelder 9-åringer, så er det ca. 80% som greier en time per dag. Når det gjelder 15-åringer, så er det bare halvparten. Og det er alt for lågt. Når det gjelder voksne, så er det ca. Bare 1 av 5. Altså 80% greier ikke å være 30 minutter aktive per dag, som er anbefalingen fra myndighetene. Og det får store konsekvenser for folkehelsa. Som det ble sagt i sted, nå sitter altså da 15-åringene mer i ro enn pensjonisterne. Og det betyr at utsiktene i forhold til folkehelsa på lang sikt er dystre. Her er noen ferske data der vi sammenligner Norge sin befolkning med andre land i Europa i forhold til hvor aktive vi er og hvor mye fritid vi har. Og vi skal ikke gå inn i detalj, men oppsummeringen er som følger. Vi er blant de landene som har mest fritid og som er minst fysisk aktive på fritiden. Når du spør folk hvorfor er ikke du mer aktiv, så svarer mange at de får ikke tid til å prioritere det. Men det er mest sannsynlig ikke god noen grunn, tenker jeg. Her er en stor artikkel fra Lancet, som er en av de gjeveste medisinske tidsskrifter. De sier at globalt så er det 1,5 milliard mennesker som lider overvekt og fedme. Altså, dette her er ikke et problem som er isolert i Norge. Dette er et absolutt globalt utfordring. De sier også at prevalensen er økende. Her ser de da et kart 1970 og frem til 2020. Her er data som vi vet, og så er det predikerte data, ulike land. Og den røde streken, det er faktisk Norge når det gjelder prosent som har overvekt. Så det er ingen grunn til å tro at vi i Norge er en særstilling i positiv forstand når det gjelder de ting vi skal diskutere i dag. Dette her synes jeg er en veldig spennende graf, og den viser hvor mange prosent og sykdomsbildet er det som er med skade, som er med ikke smittsomme sykdommer, og det er da livsstilsrelaterte tilstander som fedme og diabetes, og smittsomme sykdommer. Og når du ser på Europa, så er det et annet bilde enn det er for eksempel i Afrika. 70% av alle og tapte leveår skulle ikke smittsomme sykdommer. Altså sykdommer som kan forebygges. Og der er fysisk aktivitet blant det viktigste. Han sier at han er free to be me. Og kanskje han lovte det, kanskje skal han få lov å gjøre sånn som han vil. Men fysisk inaktivitet, det er faktisk i ferd med å bli et av fremtidens største helseproblem. Dette er WHO sagt i 10 år. Så dette er ikke noe nytt, dette vet vi. Han kjenner de kanskje, Bjarne Håkon Hansen, og han sa i 2009 når han innførte samhandlingsreformen at vi må bli bedre til å bekjempe fedme og andre livsstilssykdommer, ellers vil helsevesenet bryte sammen. Det er en ganske tøff uttalelse at helsevesenet vil bryte sammen hvis ikke vi greier å være mer fysisk aktive. Og det er litt av grunnen til at vi har fått samhandlingsreformen, folkehelseloven og mange andre positive ting nå fra sentralt hold. Dette var en av de mest sentrale plansjene til Hansen når han innførte samhandlingsreformen. Her ser vi da kostnader på y-aksen, og så ser vi da tidlig fase, diagnose, kronisk sykdom og komplikasjoner på x-aksen. Tanken er at vi skal bruke mer penger på forebygge, og så skal vi bruke mindre penger for å reparere. Forebygge mer for å reparere mindre. Men da er spørsmålet, på hvilken måte skal vi forebygge mer? Der har jeg et forslag. Det handler om skolen og aktivitet. Her ser de en veldig urovekkende plansje. Den viser at fra 2002 og frem til 2009 så økte utgiften til helsesektoren fra 135 milliarder til 207 milliarder. Og det som blir mer og mer synlig er at en sånn utgiftsøke, den er ikke bærekraftig i lengden.
Ja, det skuldes flere pasienter, det skuldes flere eldre, det skuldes flere oppgaver, flere diagnoser, men det all grunn til å tro at den utviklingen vil fortsette. Så en sånn utvikling, den er rett og slett ikke bærekraftig for det norske samfunnet. Så vi er nødt til å gjøre et eller annet. Og jeg er overbevist om at vi må forstå en ting, og det er at vi kan aldri medisinere, eller reparere, eller operere oss ut av den situasjonen vi har fått med livsstilssykdom og fedme og diabetes. Den eneste bærekraftige, formålstjenlige handlingen for oss nå, det er å forebygge. Og da må vi ha primærforebygging før skaden oppstår, og da må vi jobbe med barn og unge. Og så ønsker vi veldig sterkt å ikke reprodusere sosial ulikskap. Og da må vi inn på en arena der vi når alle barn over lang tid, og da er skolen det eneste alternativet. Jeg vet ikke om dere har hørt om den gamle Sisyfos, gresk sang om den gamle kongen. Han la seg ut med Zeus, så han ble dømt til å skyve en stein i oppoverbakke. Men den steinen var så tung og bakken så lang at han enda opp med å dø av utmatting. Og jeg tenker at det er en grunn til at det er 1,5 milliard overvektige i verden. Det er en grunn til at det er snart 400 millioner som har diabetes type 2. Og det er fordi at vi lever i et samfunn som er saboterende for å ha god helse. Men da mener jeg at vi sitter veldig mye ro når vi transporterer oss, vi sitter veldig mye ro på jobb, og samfunnet er mer og mer lagt opp til inaktivitet. Så jeg tenker at jobb nummer 1 nå, det er å senke denne her bakken, så det blir lettere for alle mennesker å ha god helse. Og da tror jeg at det single beste tiltaket, det er daglig fysisk aktivitet for alle barn, men det er fysisk aktivitet med høy kvalitet og høy kompetanse fra første klasse og ut videregående. Vil dette her løse alle problemer i folkehelsa? Selvsagt ikke. Det er summen over mange tiltak over tid som vil være det som vil endre dette her. Men kanskje det single beste tiltaket er daglig fysisk aktivitet i skolen, med lærere som er flinke og som vet hva de driver på med. Så er det mulig å få til 60 minutter daglig? Jeg vet det er mulig å få til, fordi at det var det jeg tok min doktorgrad på. Nå her ser de noen av de 125 barna som da hadde 60 minutter lærerstyrt, kvalitetssikret fysisk aktivitet i hele 4. klassen og hele 5. klassen. De hadde mindre norsk, mindre matte, de hadde mindre alle fag, og de hadde masse aktivitet. Hver eneste time ble planlagt, og hver eneste time ble skrevet ned. Og vi målte alle barna på tredemølla. De sprang til utmatting. Og vi tok vekt, høgde, midjemål, full blodprøve, blodtrykk, masse fysiologiske målinger. Og så hadde vi kontrollgrupper som da var det vanlige 2x45 minutter kroppsøving. Jeg skal ikke si så mye om aktiviteten, men det vi gjorde blant annet var at vi lot alle 60 barna ha aktivitet samtidig, alle barna på kullet. Så da startet kanskje noen med litt fotball. Sogndal er jo i fotballbygd, vet du. Verdens minste tippeligabygd. Men vi hadde da mye mer enn bare fotball, for fotball ble det noe uansett. Og så var det 15 barn som startet med dans, og 15 barn startet med stafett, og jeg tror det er viktig at en del av intensiteten er høy. Men det er veldig lett. Det er bare å si stafett, så springer alle ungene så de gallene. Og så var det 15 unger som turna. Så da vi gjorde da, etter 15 minutter, at læreren sto på sin post, mens elevene bevegde seg rundt, og så fikk de stor grad av variasjon, stor grad av trivsel og stor grad av intensitet. Så vi har utviklet noen måter å drive fysisk aktivitet i skolen på. Det er faktisk overraskende lett. Resultat. Jeg tenkte først ville vise dere en plansje fra før prosjektet startet. Da samlet vi inn data fra 250 barn, og nå snakker vi om friske 9-åringer i Sogn og Fjordane, i Sogndal og Førde. Her er de 25% som var i dårligast fysisk form når prosjektet begynte. Og her er de som var i best fysisk form. Her ser vi gutter og jenter, samme utvikling. På y-aksen her så har vi en samlet helseskår og 5 ulike variabler som vi slo sammen, slik at hver enkelt unge fikk en samlet helseskår. Og da var insulinsensitivitet, det var midjemål, triglycerid, totalkolesterol og HDL og blodtrykk. Og det er ganske overraskende at blant friske, raske 9-åringer, der 85% hadde normal BMI i Sogn og Fjordane på landsbygden, så hoper det seg opp med faktorer som er uheldige for folkehelsa, allerede blant 9-åringene som har dårlig fysisk form. Og da å være i dårlig fysisk form, det er blant de single, mest uheldige situasjonen du kan være i forhold til folkehelsa. Det var egentlig litt overraskende at det skulle være så stor forskjell, allerede når de er 9 år. Når det gjaldt fysisk form, så fikk vi større effekter enn vi hadde trutt. De barna som hadde 60 minutter daglig i 2 år, de økte kondisjonen sin med nesten 10% mer enn de som var i kontroll. Men det mest positive, det er den plansjen her. Her ser vi igjen de 25% av barna som var med på prosjektet,
som er i dårligast form før prosjektet starta, de er her. Og her er de som var i best fysisk form. På Y-aksen så er det framgang i kondisjon. Og det vi ser, det at de barna som trenger mest, som var i dårligast fysisk form, det er de som hadde den største framgangen. 15% hadde de 25% av barna som var i dårligast form. De barna her er kanskje de som ikke velger kroppsøving valgfag i 8. klasse til høsten. Og de barna her er kanskje de som ikke er med på ballbinga på kveldstid. Og det er derfor skolen er den absolutt beste arena for folkehelseintervensjon. Det er at der får vi tak i alle barna, og spesielt de som trenger det mest tidlig. Inkludert de som ikke synes det er så gøy. En av de viktigste tingene som jeg sa til lærerne, det var at dette er ikke snakk om å gjøre de som er flinke i idrett enda flinkere. Her har vi et forebyggende folkehelseperspektiv. Vi ser at kontrollskolen i Førde, så var det uavhengig av hvilken form de var i før, så hadde de omtrent samme framgang, sånn som de fleste skoler har. Så vi fikk tak i de som trengte det mest, og de syntes det var veldig kjekt. Den samme konklusjonen fant vi når det gjaldt blodtrykk, kolesterol og så videre. De barna som hadde størst potensial for endring, de hadde den største endringen, og det var signifikant større framgang blant de som hadde fysisk aktivitet. Så det virka, det vet vi. Litt om suksesskriterier. Jeg, i alle fall, det er en ting jeg er heldig overvist etter å jobbe masse med fysioterapi i skolen, og det er at du kommer aldri under en ting. De lærere som skal planlegge, gjennomføre og evaluere, de må ha kompetanse. De må vite hva de driver på med. Jeg pleier å si at da å la voksne som ikke kan dette her være kroppsøvingslærere, det er rett og slett, da blir idrett risikoidrett, som noen har erfart. Og det var en som fortalte på et møte var på at når han var gutt, 10 år gammel, for lenge siden, så var han ganske dårlig i fotball, og det var de to beste guttene som delte inn lag. Det er jo den minst pedagogiske måten å gjøre det på. Og det var ingen som ville ha han på lag som ble stående igjen alene, men da kom læreren inn og ordnet opp og sa til de to guttene, de får ta han i en omgang hver. Og det er veldig mange voksne folk som har kjempedårlig minne fra den bukken de ikke kom over og så videre. Veldig mange voksne har det. Så kompetanse, det er et punkt jeg aldri viker på. Og så er det viktig at vi får forankret i skoleledelsen og i lærerkollegiet. Og det har vi gjort på den skolen i Sogndal. Og jeg tror at den beste vegen inn for folkehelsa i skolen, det er å vise at da var jeg fysisk aktiv for barn, da fører til at de lærer bedre og trivs bedre på skolen. Og det er det jeg jobber mest med akkurat nå. Og så må vi ha fokus på motivasjon og kunnskap. Det var også sånn at vi hadde et ganske langt prosjekt, 2 år, om dosen som vi sette inn daglig var 60 minutter, som jeg tror er nødvendig, og så må, som sagt, en del aktiviteten være med høy intensitet. Det må være lystbetont, hvis det er moro, hvis de ler og synes det er kjekt, så har vi gjort noe rett. Og så tror jeg det er veldig viktig for skoler som driver med fysisk aktivitet å ha enkle løsninger. Hvis det tar 10 minutter å sette opp et utstyr, så er det 10 minutter vekkastet. Vi må ha kjappe enkle løsninger. Så er det også spørsmålet, hva har skjedd i etterkant i 2007, når prosjektet var ferdig på Trudvang i Sogndal? Er det sånn at det har gått gale med skoleprestasjonene, og er det sånn at det har gått tilbake til den vanlige hverdagen? Det mest gledelige budskapet mitt i dag er, her er det en skole som virkelig fikk det her under hudet, og de sa når prosjektet var ferdig, at de nekta å gå tilbake til 2x45 minutter, sånn som de hadde før. Rett og slett, for det var for mange positive effekter i forhold til mobbing, i forhold til problem- og konfliktløsning, integrering, konsentrasjon, mobbing, som jeg har sagt, som er et veldig viktig tema, som vi ser internasjonalt, der har fysioterapeut en kjempeeffekt, men også i forhold til skoleprestasjon. Og denne sliden her har jeg fått av rektor Bjarte Ramstad, så jeg tror meg at jeg kommer til å vise den til folk som må stå innenfor. Dette her er en oversikt over nasjonale prøver fra 2008 til 2011, både 5., 8. og 9. i norsk, engelsk og matte. Og der er Sogndal på 3. plass i Norge. Mange av de elevene som er med i denne her, de har hatt mindre norsk, engelsk og matte enn de andre barna i Norge. Og da tenker jeg at det er ikke sånn at hvis du sitter elevene mer ned bak pulten, så lærer de enda mer matte. Det kan være at de lærer enda mer matematikk og norsk ved å være ute og være fysisk aktiv. Og det er akkurat det den skolen her har gjort i stor utstrekning de siste 3-4 årene. Vi har også en årlig trivselsundersøkelse som har gått rett til taket på de kullene som har vært med. Så på den skolen her så er det overbevist. Mer fysisk aktivitet, 60 minutter daglig, da fører til bedre skoleprestasjon, og da fører til bedre trivsel. Skolen blir en kjekkere plass å være. Og her ser det i plan- og timefordelingen for Trudvang i dag. Her er alle de ulike fagene, så det er første, andre klasse og så videre.
Kolonna helt til høyre, det er statlige tilrådninger, antall timer til sammen over 20 år, og her er Trudvang. De har tatt 5% skala av, og så har de laget et eget fag som heter fag med fysak. Og det tror jeg også er fremtiden. Fagråd for fysisk aktivitet i Norge har sagt at vi skal 60 minutter med kroppsøving daglig. Da vil det være aller beste. Hvis ikke i dag går, så tror jeg at da integrerer fysisk aktivitet i fag, det er den neste beste løsningen. Og det har de gjort her. Og det som er fint på denne skolen her, det er at fysisk aktivitet har samme statusen som de andre fagene. Og det følges selvsagt med lønn og så videre til fysisk aktivitet, sånn som det gjør med vanlige fag. Så når for eksempel de har matematikk, så sier læreren ut av klasserommet, og så står han midt på skoleplassen med har med seg et bord, og så har han hengt ut 15 poster på skoleplassen, og så springer elevene to og to sammen og løser matte, og så har de matte bingo. Så springer de så galt i 45 minutter og løser matte. Og når de har engelsk, så sier læreren da at her har vi laminerte bokstaver på ene siden av fotballbanen, og så sier han et ord på norsk, og så skal de da sette sammen bokstaver på engelsk. Så springer de frem og tilbake, kanskje to og to i dag, og så har de da glosestafett. Og de synes det er kjempemoro. Så nå er det et spørsmål om, ja. Dette her er undervisning. Her setter de sammen ord. Her er det matematikk. Så det går an å tenke annerledes og tenke nytt i forhold til læring. Det er ikke sikkert det er sånn at alle barn lærer best ved å sitte sånn som de sitter nå helt i ro bak pulten. Så da har jeg tenkt nå på oppfordring for denne skolen her, for de sa jo at det var flott å målte blodtrykk og kolesterol, men tenk på alt de ikke målte i den doktorgradsprosjektet vi hadde. Så derfor har vi nå prøvd å lage et nytt prosjekt, et mye større prosjekt, og vi søkte forskningsrådet for 14 dager siden om 29 millioner til et sånt stort skoleprosjekt med mer enn 1000 barn, der vi tenker går an å få maksimal folkehelse, men også høy trivsel og maksimal læring. Går an å få det optimale kinderegget i skolen. Da tror vi kan gå an. Så nå har vi virkelig laget en veldig flott søknad, som jeg har sendt til NFR. Budsjett på 29 millioner, samarbeid med Idrettshøyskolen, Universitetet i Agder, Syddansk Universitet i Odense med flere, med opp til 1400 femåringer, der alt vi har snakket om nå skal settes i system for å se om de blir flinkere på skolen. Så det blir svaret i oktober, så det blir spennende å se hva forskningsrådet sier. Er det sånn at hvis nå alle barn blir fysisk aktive, så løser vi alle folkehelseproblem? Nei, det er veldig naivt å tro at det som vi snakker om i dag vil være løsningen på alt. Løsningen det er mange tiltak over tid. Det er summen av mange tiltak over tid som vil endre denne her negative utviklingen. Men jeg er rimelig sikker på at daglig fysisk aktivitet er et viktig verktøy i folkehelseverktøykassen som ikke trenger å koste så mye. Trudvang skole er den skolen i Sogn som bruker minst kroner per elev i dag. 45 000 kroner per elev. Så dette her er ikke sikkert det trenger å koste så mye. Det som koster, det er å etterutdanne lærere sånn at de blir gode nok. Men det er bare en ren investering og ikke en kostnad.